så begynner vi da med askeonsdag, og det er jo den dagen som markerer åpningen av fastetiden. Og jeg pleier å si at det er en feiring, selv om det er en dag som er full av alvor, som vi hører i lesningene og alt som omgir, og vi får askekorset, så er det likevel en feiring av at vi nå går inn i en ny tid, en ny kirkelig tid, og vi skal på en måte bruke, vi skal huske at vi er støv, men vi skal også huske at dette støvet er det vi skal oppstå fra. Fastetiden er en forberedelse til påsketiden. Det er liksom en tid hvor vi faster, og hvor vi gjør det på den måten som er best for den enkelte, men hvor vi har blikket vendt mot påsken hele tiden. Asken har helt siden gammeltestamentlig tid, altså før kristentid, vært et symbol på anger og bot. Og vi kan lese flere steder i Gamle Testamentet om at når noe dramatisk skjer, så setter for eksempel kongen seg i aske. Jobbs bok kan vi lese om asken, så dette er ikke en spesifikk kristent symbol, men det blir tatt i bruk også av de kristne, når de begynte å få sine egne ritualer. Og hvorfor får man noen ganger på hodet og noen ganger på pannen? Det er rett og slett fordi tradisjonene rundt om i verden er forskjellige. Hvis man er i Roma, så vil man mest sannsynlig få det drysset på hodet. Mens her i nordiske land, så får vi det som regel som et kors på pannen. Det er rett og slett kulturelle forskjeller. Men det betyr jo det samme. Det er ikke noe forskjell. Det ene er ikke bedre enn det andre.